Programmet presenteres av Ladekaja. Ulf Risnes, velkommen til Ladekaja og musikalsk vinterprat. Takk for det. Tre små kinesere gjennom en mannsalder. Veldig lenge egentlig nå, ja. Frontfigur og sanger. Men det hele begynte på andre siden av byen, på Byåsen. Ja da, vokser jo opp der. I Stabelsvei nummer 7A. Stabelsvei nummer 7B. 7B er det, ja. Ja, det er veldig viktig. Det var viktig da, ja. Ja. Ja, et sjåfall i noe. Du begynte tidlig å synge. Ja, der tror jeg mor min sa at jeg begynte å synge min kom ut omtrent. Ja. Så, ja, jeg vet ikke. Det var noe med musikken, så den bare tok meg tvert inn. Og når du var 12, da begynte du på gitarkurs. Gjorde det. Det var jo liksom i rockens storhetstid når jeg vokste opp. Sant? Og det var jo gitarister som var greia. Og sangere da. Så hvis du kunne være både gitarist og sanger, så måtte det være veldig bra. Men det var litt kjedelig på gitarkurs. For vi fikk bare sånne, vi måtte egentlig lære oss å spille gitar fra bunnen av, og så litt sånn vise og sånn, og det var jo ikke helt det vi var etter. Vi ville jo spille Smoke on the Water. Ja, og ikke Tom Dooley. Ikke Tom Dooley. Det var først når Wild Horses med Rolling Stones kom ut av radioen, at den virkelige gitarinteressen begynte. Jeg satt der og så hadde jeg en gitar, som jeg ikke spilte så mye på, men jeg kunne en G-en da, den Alf Preussen-G-en. Der du klemmer bare sånn fra oversiden og undersiden, så spilte jeg på den. Og så akkurat mens den låten stod på, den går i G, så hørte jeg at jeg spilte sammen med dem. Jeg kunne jo spille denne sangen her, jeg kunne jo spille sammen med Rolling Stones. Og da var det liksom ingen vei tilbake. Da fikk jeg en sånn åpenbaring. Og da var veien kort til en båndopptaker, og mysteriet rundt å ta opp. Så jeg hadde funnet ut da, på et eller annet vis, at det gikk an faktisk å ta opp hjemme. Det måtte ikke være platestjerne, liksom. Så jeg fikk kjøpt en Tandberg-båndspiller, som jo var det som var mest vanlig i Norge på en tid, en norsk spiller. Så det gikk an å spille inn lyd på lyd. Og når du spilte inn lyd på lyd, da fikk du dessverre bare monoopptak, men du kunne få med liksom koring og litt forskjellig da. Men bass og sånn, hvis du hadde en. Men så jeg fikk jo lånt meg en bass. Men tromma fikk jeg aldri til da. For at, jeg bodde jo i blokk, og det var liksom ikke naturlig å ha slagverk inni blokk. Det bråket litt mye. Så jeg laget meg et lite slagverk. Jeg hadde en tamburin som var litt sånn sunnslodd og ødelagt. Men det var litt sånn tikk, tikk, tikk i den. Og så hadde morsan en krakk som hun hadde trekt opp med Sky. Så det var litt sånn smell. Og så hadde jeg en sofa som sa boom. Så hadde jeg noen tromstikker som vi hadde fått de på uærlig vis nede i byen, og brukte jeg dem. Så det var boom, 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 boom. Så da fikk jeg tromma også. Må klare seg med det en år. Du har, var det 160 låter innspilt fra den tiden? Jeg har tatt vare på alt. Så jeg har jo en lang rekke med spolebånd, ja. Som jeg tok for meg og overført inn på digital innspillingsutstyr, da. Og da kan du egentlig gjøre ganske mye med det. Ja. Jeg hadde jo ikke noe mulighet for å stille noe særlig lyd på det, sant? Så det var jo liksom bare rett inn på mannspilleren. Men nå kan jeg justere litt, og har jo helt på med det egentlig ganske lenge av og på nå. Jeg tror jeg har på enda lenger med å justere det enn jeg har brukt på spilling. Men så jeg har liksom avgrenset en sånn periode fra 1977 til 1989, når jeg begynte med kineserne da. Som jeg har tenkt å lage til en sånn rekke med album da. Og gi ut når den tid kommer, når jeg blir ferdig med det. Og det har jeg kalt for urverk da, liksom, for det er jo liksom tida som går, og så er Ulf Risnes sitt verk da. Det som var skjellsettende også for deg som musiker, det var et besøk i samfunnet av Sex Pistols. Ja da, så jeg vokste jo på 70-tallet oppe i blokken der, og vi var jo ikke bare snill. Så det var en del banditstreker som foregikk, og vi var liksom, vi følte oss litt på kanten av samfunnet på en måte. Og samme hvor vi var en, så ble vi liksom jaget vekk. Så vi følte oss ikke velkommen. Og da passet det veldig godt for oss når det sinte punken kom. Det var liksom vår musikk. Så vi måtte jo
feiret på Sex Pistols da når de kom til Trondheim, for det var jo største punkbandet. Hvis alle sammen som sier de har vært I samfunnet og hørt på Sex Pistols, hvis det hadde vært tilfellet, så hadde det vært flere tusen oppi der. Men ja. Du var der. Jeg var der. Det jo gitt ut I bok etterpå, der det masse bilder, og der figurerer jeg da. Men det var faktisk ganske mange som begynte med musikk etterpå da, ja. Som var der. Han til og med Torstein Flakne, som kanskje ikke mest kjent for å være som punk-interessert, var noe der. Men det var dagen etter at den konserten hadde vært, så ble det startet plenty band I Trondheim, så det hadde jo en veldig sterk innflytelse på vår generasjon. Da. Og det første bandet som en Ulf Risnes figurerer I, et artig navn, ja, ja. Det Gurgles. Det Gurgles, ja. Nei, vi hadde jo veldig lite ressurser oppe på Munkvold. Vi hadde ikke en plass å ha et band. Men vi laget sånne opptak. Jeg inviterte jo kameraten mine til å være med også. Men det var ikke før jeg begynte på gymnasiet at jeg kom liksom I kontakt med mer bemidlede ungdommer da. Som kanskje kunne bo I en enebolig. Og da ble jeg kjent med noen som kom fra andre siden av byen. Som bodde på Sundlandsgrinten. Og de hadde øvingslokalet I kjellerstua til mora og faren da. Og da ble det et Gurgles som kunne være på scenen. Så det å vært Gurgles da, klarte jo til og med å gi ut en plat. Ja. Ja, en singel. En singel da. Ja. Ja. Og så kom du I kontakt med en Steinar Wikan som I dag manager for Dum Dum Boys. Mm. Det ble jo et sånt miljø, liksom, ikke sant, med folk som var litt punk-interessert eller spilt selv og alt sånt. Så det var jo sånn hard rock kafé og forskjellig, og vi traff jo hverandre her og der. Og jeg ble jo kjent med en Steinar egentlig lenge før jeg begynte å spille sammen med. Men jeg traff henne på Nordre. En dag da, satt vi oss på en bank, og så sa han at han startet et band, nytt band. Men han hadde ikke bassist, du lurte på meg, jeg visste om noen bassist da. Ja, jeg jo jævlig god da, sa jeg. Var jo egentlig ikke veldig god, men jeg hadde jo lyst til å være med I det bandet. Så jeg fikk være med da, på bass. Helter Skelter. Ja, navnet på bandet ble jo det etter masse om og menn som vanlig med bandnavn. Det jo bestandig så mye forskjellige forslag oppe I lufta, men vi gikk for Helter Skelter, og vi følte oss hjemme med det da. Det en musiker du har spilt med I mange år, mm. og som du kaller din venn. Ja, jeg gjør det. Og det en Sola Jonsen. Sola Jonsen, vet du, han spiller jo I Dum Dum Boys. Og, men han spilte jo også I Vannskrekk. Og han vokste opp sammen med. Sånn at når jeg bodde I nummer 7, så bodde han I nummer 9. La oss høre hva Sola sier om det å være kompis med deg. Ulf Risnes, kompisen min. Vi ble ikke kompiser helt I begynnelsen, men når musikken tok oss, så var jeg oppe på rommet hennes og spilte inn Gurgles-låta. Så jeg lærte meg å spille gitar, men det manglet jo trommer inni gjengen som hjelper her. Så det var jo plutselig en annen side adressa hvor det sto pølselagverk til salgs, 1500 kroner. Men fatteren ville ikke låne meg penger. Han ville at jeg skulle hjelpe med fotball. Mutteren hadde ikke. Men Ulf lånte bort pengene til mutteren, så jeg fikk meg et synssykt fint pølselagverk. Så jeg var på narspill. Der satt en kjartan fra Vannskrekk da. Og Ulf spurte hvordan det gikk med Vannskrekk da, så sa han litt dårlig for at trommisen var militære, men han trengte ny trommis. Prøvde flere, men ingen som passet inn, og da sa han Ulf, kan ikke du prøve en Sola som sitter der? Så møtte jeg opp I Steinveien der vi øvde, og så siden jeg har vært der, og det 81. Og så vi over på 1987, og da går vi ifra altså Helter Skelter, rock'n'roll, over til tre små kinesere. Det kan jo virke som et veldig langt sprang, det også, tror jeg for mange. Men det jo en ting som har vært med meg, at det jo bestandig vært musikken som var viktigst, egentlig. Og jeg jo Beatles-fan, og de har jo både Yesterday og Helter Skelter. Ja. Så kan jeg si at jeg kanskje gikk til andre inn igjen. Ja. Gikk til Yesterday I stedet for Helter Skelter, men det var jo litt sånn rockemiljøet som møtte en Øystein Hegge da, som ble pianist I tre små kinesere, og han kom jo bort til meg når vi hadde spilt med Helter Skelter, så sa han, hvorfor synger ikke du? og så, ja, jeg synger jo her, liksom, sånn, ja, men ikke I bandet her da. Og så ville han starte et band sammen med meg, og så kjente han en kar som skulle komme flyttende oppover fra Østlandet, som var veldig musikalsk, menten, som ikke jeg hadde møtt da. Og så fikk vi til et møte, og det var Bård Slagsvold da. Og han var jo egentlig, han begynte på jazzkonservatoriet, og skulle spille piano. Så han var veldig dyktig, men Øystein spilte jo allerede piano. Så da måtte Bård spille bass. Så hadde vi med oss trommisen fra The Gurgles, og vi begynte som en sånn rockeband. Men ja, det ble ikke noe sånn storveis da.
Men så fikk vi gjennom en bekjent et tilbud om å være med på en plate som skulle lages I Oslo, som hadde et konsept der det var rockerband som skulle komme inn I studio, så skulle de spille med akustisk besetning og ikke lov til å ha trommer. For oss så var jo hva som helst var jo en sjanse, ikke sant? Så vi kastet oss selvfølgelig på det. Og da begynte vi å øve inne I stua til Øystein, for han, vi bodde I samme huset, og vi synes vi var ganske nære. Og så han spilte piano, og så fikk han Bård tak I en kontrabass, og så sto jeg med kassegitar. Og det gikk jo ikke lang tid før vi skjønte at det her var jo virkelig morsomt. Og vi spilte jo inn I sangen, og det kom ut en plata, og ganske raskt så fikk vi ganske mye oppmerksomhet. Så vi kunne høre på radioen, så var det liksom sånn, hva skjer I rock-Norge, eller musikk-Norge, og sånn. Så var det intervju med noen plateselskap I Oslo, da. Og så sier han, ja nei, jeg har hørt at det et flott band oppe I Trondheim som heter Tre små kinesere. What? Hørte på radioen. Oss? Og så gikk det liksom slag I slag, og vi fikk jo tilbud fra fire plateselskap da, om å spille inn plate. Og I 1987 så hadde jeg hatt den drømmen I 10 år, jeg, sånn, om å få platekontrakt. Da kunne vi egentlig bare legge opp etterpå. Vi tenkte aldri lenger enn det. Men vi fikk noen platekontrakt med Sony Music, eller CBS hette de jo inn jo da. Og da spilte vi inn første platen vår sammen med Roger Valstad oppe I Nidaros. Og da var vi I gang. Så nå spiller jeg sammen med en Lars Lien og en Kjetil Sandnes. De liksom piano og bass, og så har vi en Dag-Erik Oksvold, for vi har med tromma nå. I år kommer dere med CD, eller? Produksjon I hvert fall. Ja, ja, ja. Vi kaller det jo for album da. Kanskje vi får høre nå en smakebit ifra den plata? Ja, skal ta tittellåten da fra den nye plata. Den heter for Drømmeanker, og jo noen sånne refleksjoner som har gjort meg da med livet I musikkens tegn. Mor mi var jo ikke begeistret på at jeg skulle holde på med det. Ok. En gang så jeg opp. På mor mi Det var så høyt som jeg kunne komme Mor mi var et drømmeanker Hun var både lov og dom Noen sier drømmen en gang Andre kaller den en pist. Alle ordene som I stavet kan ikke kalles poesi. Jeg hører ekkoet av mor mi da hun sa det. Du kan ikke leve av å spille musikk dagen lang. Men når det klaffer, det sånn som jeg vil ha det. Når du og jeg kan synge på samme sang. Om det hender at jeg angrer At jeg begynte på med det her Når du ser meg opp på scenen det ingen andre sted jeg vil være Jeg hører Du kan ikke leve av å spille musikk dagen lang. Men når det klaffer, det sånn som jeg vil ha det. Når du og jeg kan synge på samme sang. Yeah! Na, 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 na. Na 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 na
En stund tilbake så spilte du her på Ladekaja som motorsykkel. Ja, jeg har jo helt på med kineserne som vi har snakket om en stund om i over 30 år. Men jeg har jo alltid hatt litt behov for noe annet også. Så jeg og Sola, vi må jo spille I band sammen, vi som så gode kompiser. Så vi har laget oss et hobbyband, og det jo nesten like gammelt som kineserne også. Før vi hører på motorsykkel, så skal vi høre litt hva Jon Petter, hva budskap han har når det gjelder Ladekaja. Ja, som dere kanskje har fått med dere litt I adressaviser og litt I media, så jeg har jo Trondheim kommune en god del planer for Østmarkneset og nede på Ladekaja her vi ligger. De har en plan om å bygge en molo med anløp for rutebåt. Og muligheter for privatbåter å legge til. Ladekaja jo mest kjent som en sommerplass med kaffe og kanelboller for alle turgårdene som I Trondheim. Vi veldig godt fornøyd med at så mange har funnet oss, og det noe vi setter veldig, veldig stor pris på. På vinteren så har vi også et godt tilbud. Vi ser at vi lykkes veldig godt med å ha en del konserter. De konsertene som vi har kjørt, har vi ofte kjørt sammen med mat og drikke, og det ser vi at veldig mange av gjestene våre synes at det veldig ordentlig. Yeah.
har du også et hobbyband som spiller Beatles-musikk, Revolver. Ja, ja, og det jo på grunn av at vi var en gang og så et Beatles-band, og så tenkte vi, det her går jo ikke an. Så, for jeg jo litt sånn Taliban-Beatles da. Jeg tenker liksom, de spilte ikke sånn, og det var ikke det de gjorde. Og veldig nøye da. Så vi laget Revolver for å være ordentlig nøye, og det, vi har fått ganske mye fine versjoner, synes jeg. Og så har du hatt studioet Krypten i Kjøpmannsgata i mange herrens år. Ja da. Det startet som øvingslokalet til motorsykkel, og det var veldig rocka der i veldig mange år. Det var noe ganske festlige narspil, og det var en sånn velvekjeller som finnes en del av i Trondheim sentrum. Gammel kjeller, kanskje fra 1700-tallet. Og så har vi pusset den opp sånn etter hvert, og til slutt så har det blitt et studio og øvingslokale, et arbeidsrom da. For meg. Jeg ønsker tre små kinesere lykke til videre i år. Takk for det. Og i forbindelse med albumet så blir det mye turnering i år. Ja da, det blir i februar og mars skal vi feire over hele landet. Og spille, ja, det er vi klare. Travel. Vi får se hvor lenge vi holder ut da. Men vi håper at vi klarer å holde ut så lenge at vi kommer oss til Trondheim da, den 27. mars. Og slutter den 28. mars ned på Vestlandet. Mm. Takk for praten. Jo, takk i like måte. Vi snakkes. Det gjør vi. Topp. Jep. Det noe på TV? Noe som jeg skulle ha sett? Noe som kanskje kan gi meg litt grønne mer vett? Noe som kan gjøre meg klok. Det skal du få meg til å tro. Det skal du få meg til å tro. Det skal du få meg til å tro. Er det oss de tenker på i forhandlinger dag og natt? Når de kommer ut med en løsning der rikingen får mindre skatt. Er det som selger ut natur og ber om bedre vær. Det skal du få meg til å tro. Det skal du få meg til å tro. Det skal du få meg til å tro. Programmet presenteres av Ladekaja.